herrlige toppen. Herrlige toppen. Og bunnen står igjen. Det som en gammel visdomstann. Skal dra den opp. Han, here's the big puller. Hva skjer nå? Skal dra den opp. Hæ? Dra den opp. Den er grei. Jo, da. Du kan bare henge på nå bort Jusvik og tilbake. Dr. Busch. Stakker Dr. Busch. No more Busch. Hva filmen kjører du?